gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Ja, det en stor glede å kunne annonsere at vi nå har fornyet avtalen med nye tre år med Grundig. Og til glede for alle de aktive regattaseilerne på KNS. Tre nye år med KNS, Olanders, hva betyr det? Jo, det betyr fortsatt full fokus på J70 og grunnlig hanke rettig til det store arrangementet. Men ellers, Nina, 2021 i tillegg til? Jo, det det at grunnlig og KNS veldig opptatt av FNs bærekraftsmål om likestilling. Så vi ønsker enda flere jenter ut på vannet for å seile og arrangere dermed grunnlig Women's Regatta 2021. Og det her kan du lese mer om i seilasitt nummer i september. Woo!